Oh, vad kör jag? Badinger. Jeg er veldig glad i sport. De liker å bade. Vi har fin dialekt. Synes vi er helt vanlig. Vennlig. Fladig høy. Så greit at det. Stille unnvikende. Tradisjoner. Rolig og vennlig. En trygghet snakker man. Konservativ far. Et godt lynne. Rolig. Balansert eller moderat. Og litt over kanten hyggelig. Jonas. Greit. Lomsk. Ydmyk. En mann eller dame som bor på Sørland. Det er sørlending i et valg. Det er vel et spørsmål som ikke har noen svar. Læretang. Konfliktsky. Åpne en andre folk. Genertreig. Kristne. Skeptiske. De har våre venner. Traust og sagt modig person. Godlint og ekstremt sakte. Treig, altså. Vanskelig å bli klok på.